Hei, det Lysglimt. Det lørdag 10. september 2022, og jeg her på Dyrskuen og treffer folk. Det har vært helt fantastisk. Vi har avtalt, vi har truffet mange allerede, og masse Alliansen-supportere, og spesielt Alliansen-ungdom, mye folk. Traff en gjeng fra Trøndelag her nå nettopp. Kjempegøy. Og det jo på en måte, det jo her vanlige folk, det jo der løsningen ligger. Det ikke blant eliten og de folka i Oslo som jeg dessverre ofte henger med og har hengt med tidligere i livet. Oi, her springer det folk. Det så gøy, for du treffer på en måte grasrota og vanlige folk, og det der løsningen for det minst ødelagte, korrumperte delen av befolkningen. Det vanlige, jordnære folk som har med virkeligheten å gjøre. Det veien videre, og det skjønner jeg bare mer og mer. Og det klart at jeg jo bygutt fra Oslo, men her på Dyrskuen så får jeg liksom litt kontakten, og det føles veldig bra. Det skjer så mye nå. I dag, samtidig som det Dyrskuen, så det jo Pride i Oslo, ikke sant? Og du kan si at Dyrskuen jo det stikk motsatte av Pride. Pride den galskapen som jeg vil bort fra i byen med regnbueflagget og hele greiene der. Og dette her den retningen som jeg vil, og mange andre i alliansen også vil. Vil kommentere litt flere ting av det som har skjedd. Dronning Elisabeth forsvant jo. Jeg har litt tro på at hun har vært viktig. Fordi det sånn at i England fungerer det sånn at statsministeren må treffe dronningen en gang i uka. Og det hadde ikke blitt noe Brexit hvis ikke dronningen hadde godkjent det når det kom opp. Så jeg tror hun var klar over hva som ble gjort med Brexit, og at det ble Brexit. Så jeg litt fan av henne, så derfor ser du det at jeg deler litt bilder på Facebook og litt sånn. Og jeg traff jo han Charles en gang når jeg jobbet for lenge siden i Manila i Østen. Så jeg delte det bildet. Så jeg ikke sånn udelt fan av monarkiet, men henne, dronningen, har jeg faktisk litt tro på. En annen ting jeg vil kommentere jo, det protestfestivalen i Kristiansand i dag. Jeg har vært nede i Agder i Arendal en uke og samlet underskrifter, truffet folk. Det har vært kjempespennende og vært i kontakt med protestfestivalen der. Det så gøy, for det en kar som heter Jon Færseth, som liksom en sånn kritiker på innsida. Han trakk seg fra en debatt på protestfestivalen fordi vår gode venn Pål Steigan var i debatten. Og han mener da Pål Steigan en sånn Putin apologet, altså at han sånn Putin-fan, men det jo ikke sant i det hele tatt. Pål Steigan sier sannheten om hva som skjer i Russland, mens Jon Færseth og hans gjeng, de lager jo et sånn globalistisk bilde av Putin og Russland som onde, når det ikke korrekt i det hele tatt. Snarere så det jo sånn at Russland og Putin, de står for mye av det som sant, og det Vesten som har feil. Det Vesten som løgn. Det Vesten som må gjøre et oppgjør med seg selv. Det ikke nødvendigvis Russland. Så Jon Færseth på feil spor, og Pål Steigan på rett spor. Det helt sikkert. Jeg vil hilse til alle venner av Alliansen. Vi treffer nå masse folk. Jeg kjører rundt. Jeg har vært nå en uke i Arendal, i Agder, og jeg skal videre. Vi skal til Vestlandet, vi skal opp til Trøndelag, vi skal rundt omkring, snakke med folk, bygge lokallag, sette opp lister til kommunestyrevalget og fylkestingsvalget neste år. Så hvis du har lyst til å stå på liste for Alliansen og være lokallag for Alliansen i ditt fylke, din kommune, så ta kontakt med meg. Send meg en PM på Messenger eller e-post. Send meg en SMS 92410510. Fortell litt hvem du og så treffes vi på den turnéen som vi reiser rundt på nå. Og så setter vi opp lag og lister for neste år, kommunestyrevalget, fylkestingsvalget. Kjempegøy. Alliansen en grasrotsbevegelse for sannhet. Alliansen et protestparti. Alliansen protestpartiet over alle andre protestpartier. Det bare Alliansen som et virkelig protestparti i Norge. Og du kan være med der på en type revolusjon, på en sannhetsrevolusjon, som det Alliansen og det vi jobber for. Få sannheten på bordet og bekjempe løgnene. Så med det, med hilsen fra Dyrskuen 2022 til alle venner, Norge først.